Altså, det her da Knut Nilsen. Han førstekandidat på partiets liste i Kristiansand i forhold til kommunevalget nå i år, da. Ja. Så du må fortelle hvordan, hvordan ble du med i det her, da? Ja, da, så jeg jo veldig engasjert menneske og glad i politikk. Men å bli stilt på første plass i Kristiansand hadde jeg i prinsippet ingen mulighet til å unngå. For først ble jeg spurt, og jeg sa at det passet ikke. Så ble jeg spurt en gang til, og så sa jeg nei. Og så ringte den karen for tredje gang, og da begynte kona å legge seg opp i samtalen. Og endt på visa var at de to førte samtalen om at jeg skulle stå på lista. Og til slutt så endte jeg med å måtte si ja for at de skulle bli kuttet denne opplegget med Svein og kona mi. Så sånn havner jeg på første plass. Men jeg havner på første plass på riktig parti. Partiet De Kristne. Så her, sånn havner jeg der, uten å kunne noe som helst med å bestemme hva jeg selv ville. Det er demokrati.